og Vegard Ylvis Åker, velkommen til Kulturnytt. Tusen hjertelig. Takk. Kan vi vente oss samme skandalenivå i deres program som Ricky Gervais pleier å skape på Golden Globe? Fristende da, når jeg hører noe. Jeg synes han er morsom, altså. Så vi har ikke lagt inn noe skandale enda, men det er lenge igjen enda. Men han har lagt seg på et veldig sånt slags frekkhetsnivå, et veldig høyt frekkhetsnivå. Ja, vi er jo ikke kjent for det kanskje. Men kanskje det er i år vi skal begynne. Men jeg liker veldig godt det han sier med watch us or not. Ja. Jeg liker den spiriten. Hvorfor liker du det? Nei, det er mye promotering for tiden. Det er veldig deilig med noen som gir litt faen. Selv om jeg tror ikke han gjør det. Det er jo bare en strategi. Det er klar strategi, og det er klart at TV Norge blir ikke glad hvis jeg sitter her og sier det. Nei, og tilbake til TV Norge, fordi kollega meg snakket med deres sjef, skal vi kalle det, Harald Strømme, og han mente at fjoråret var dårlig nettopp på grunn av at Ylvis ikke var på skjermen. Og har store forventninger til dere i år. Altså, Harald Strømme er jo en veldig klok mann, som vi hører. Samtidig så vet han også å legge press på oss da. Så hvis han forklarer hele det dårlige halvåret til... Jeg er ikke sikker på om han forklarer hele det dårlige halvåret, men det er forskjell på når Ylvis er på skjermen og når de ikke er på skjermen. Hva tenker dere om det? Det er jo, for å være litt alvorlig, så er jo det veldig kjekt da, i all ydmykhet å høre. Men så gjenstår det da å se om dette er liksom mer en sånn... hva skal man si, en sånn overordnet trend, eller om det har faktisk noe å si med om vi var der eller ikke. Men vi skal nå uansett, vi kan jo ikke tenke så mye på det egentlig. Vi prøver nå bare å ha det gøy, egentlig. Hva blir gøy i år? Det er så mye. Hvor lang tid har vi? Hvor lang tid har vi? Jeg har noen minutter igjen. Nei, men de nevnte jo dette med polakkene, som er jo veldig morsomt. Vi dro til Polen rett og slett for å finne noen polakker som skulle kunne være vikarer for oss. Så bare sånn... Det bunner jo faktisk ut i en ekte dobbeltbooking. Fordi det kom ganske sent på plakaten at vi skulle ha denne sesongen her. Og så er det en av livesendingene vi har litt problem med, fordi vi har en annen jobb der. Og så tenkte vi, alle andre får jo polakker vikarer, så hvorfor kan ikke vi få det også? Det er veldig gøy når man har en sånn idé som er liksom en spøk, men så blir det ordentlig. Da plutselig sitter du i Warszawa og har audition, og det kommer folk, og de leverer liksom... Det var veldig absurd. Så valgte vi 3 stykker, så de kommer de. Dere må fortelle hvordan blir dette på TV? Ja, altså, det blir jo da først en liten sak om at vi drar ned til Polen og holder auditions og spør folk på gaten om de vil bli Norwegian Superstars, der noen da kommer, faktisk møter opp, og vi koste oss og glugg ihjel, og måtte da velge 3 stykker til slutt. En Kalle, eller Kallek, og en Borek og en Vegek. Og så har de da vært oppe litt på sånn trening da. Vi ga det litt sånn crash course i hva vi driver med og sånt, og så fikk de gjenskape noen av det som vi var mest fornøyd med og sånt, og så skal det da bunne ut i at de skal få lov å lede et program i Norge. På norsk? Ja, vi får se på det. Han ene kan jo ikke engelsk engang. Han kan jo bare polsk. Et av mine favorittøyeblikk med disse polakkene var når vi satt og snakket med han ene som ikke kan engelsk, og så sa vi but one of your main challenges is that you don't know very much English. Og så ser han på oss og sier han bare very much. Det er sånne små fantastiske ting hele tiden. Så. Og det har dere på tape, selvsagt? Dette har vi ikke på tape. Jo, vi har det. Men dette er jo et direkteshow. Ja. Dere kommer altså ikke til å være til stede når disse polakkene trer inn? Nei, ikke akkurat når de trer inn, nei. Vi er så forhåpentligvis på vei i en bil da. Ja. Ja, riktig, så de holder det gående litt. De holder det gående litt, og så kommer vi. Det er veldig, apropos sånn tillit det høres ut som et veldig risikabelt prosjekt. Ja. Altså, det som er litt sånn deilig med vårt program er jo at hvis det går bra i vårt program, eller det er strømlinjeformet, så er ikke det så kult for oss. Sånn at det er litt bra for oss når ting går til helvete, og når ting ikke... Altså at det er et skranglete show. Sånn at det at vi har laget oss sånn motstand, det er jo litt bevisst da. Så det er 1400 mennesker der. Vi går live ut, og det er masse folk som ser på. Og så er det 3 polakker der som aldri har vært på TV før. Og vi er i en bil. Altså det er jo håpløst. Vi får vente og se om det er håpløst, eller om det faktisk er vellykket. Dette blir ett av flere program i sesongen som kommer. Og om dere blir TV Norges redning eller ikke, det vet vi ikke. Uansett, lykke til med showet, Bård og Vegard Ylvis. Tusen takk.